Hei Knut, hva tenker du på? Jo, jeg sitter her og leser gjennom noen vurderingskriterier for elevene da, i norsk. Og her står det at elevene skal altså formulere et hovedsyn presist, argumentere saklig på en overbevisende måte, ha klare resonemanger, vise evne til å drøfte et saklig, et emne saklig og nyansert. Eleven skal ha poengterte oppsummeringer eller konklusjoner, skal vise meget god evne til refleksjon, og dessuten bruke eventuelle kilder relevant, etterprøvbart og selvstendig. Jeg tenker er at det er mange store ord, og at hvis vi kunne forklare det enklere, så handler det i bunn og grunn om kritisk tenkning. Ja, men hva mener du med kritisk tenkning da? Godt spørsmål, Eskil. Kritisk tenkning er ikke det samme som å tenke negativt. Det må man ha helt klart for seg. Jeg vil si det sånn at vi har alle fordommer og antagelser om oss selv og andre i samfunnet vi lever i. Det er slik vi mennesker fungerer, og det er måten vi orienterer oss på. Og særlig for de unge menneskene, nei, jeg vet ikke, jeg på VG1 er det vel 16 år eller noe sånt, så er det kanskje første gang de har meninger, altså blir bedt om å mene noe virkelig seriøst om store samfunnsspørsmål. Og det er lett for dem da å liksom skaffe seg en mening, og så tenke at den skal de forsvare for enhver pris. Dette er min mening, og den støtter jeg fullt ut, liksom. Tre utropstegn. Men det er ikke det kritisk tenkning handler om. Da må man være mer åpensinnet og nysgjerrig. Det betyr for det første at man må være kritisk til egne fordommer og perspektiver, de oppfatninger man allerede har, og heller være åpen for å lytte til andres meninger. Det betyr i første omgang at man må være villig til å prøve ut og eventuelt forkaste egne oppfatninger. Ja. Kan du være noe mer konkret eller gi et eksempel på dette, Knut? La oss si at du har blitt bedt om å skrive en drøftende tekst om fraværsgrensa. Det er et populært emne, noe elevene mener mye om også. Så sannsynligvis så har allerede en mening om fraværsgrensa, og det er veldig bra at du har en mening om saken. Det er ingen som skal frata deg den meningen. Men når du skal skrive en drøftende tekst om fraværsgrensa, så må du ha med kritisk tenkning. Da må du forsøke å legge bort den holdningen du allerede har, og åpne deg for andre altså motforestillinger mot den. Det er det vi kaller å være åpensinnet. Ja. Så første skritt er å være åpensinnet, men hva er neste skritt? Neste skritt når det gjelder kritisk tenking er å stille spørsmål til saken. Eksempler i forhold til den oppgaven om fraværsgrensa, det kan være å spørre seg om, er det sånn at fravær er høyt i den norske skolen? Altså, sammenlignet med, hva da? Hva skal man sammenligne med? Sverige, Danmark, for eksempel. Og så er det, hvorfor det er så høyt? Hva kan det skyldes? Er det noe galt med norsk skole, kanskje? Det kan jo være det. Dessuten, funker den? Fraværsgrensa, altså. Er det riktig verktøy for å få bukt med, hvis det nå er et høyt fravær, da? Brukes den for rigid? Hvem er det som rammes av den fraværsgrensa? Og hvis en av skolens funksjoner er å gjøre elevene klare til arbeid og studier, bør ikke da videregående egentlig følge de samme reglene? Ikke sant? Dette er sånn, ja. Naturlig spørsmål å stille seg da. Og så kan man jo, okay, ja, kanskje er det mulig å få ned fraværet uten bruk av fraværsgrensene? Kanskje er det andre tiltak som kan gjøres? Det er noen sånne spørsmål som man må stille seg og prøve å besvare så ærlig som mulig da. Uansett hva man nå måtte mene i utgangspunktet. Er det kritisk tenkning hvis jeg stiller slike spørsmål? Nei. Det er det ikke i seg selv. Og det gjør elevene ofte. De stiller masse sånne spørsmål som de setter med spørsmålstegn og det hele, men de svarer ikke på dem. Så slike spørsmål er ment, og de stilles fordi man vil få fram argumentasjon for og imot. Og her nærmer vi oss kritisk tenkning.
Da må man være litt åpensinnet, uansett hva du har bestemt deg på forhånd, så må du stille disse spørsmålene, og så må du undersøke saken. Og så må du ta argumentene som kommer fram og veie dem mot hverandre, og se hvilke som bør veie tyngst. Og det må du liksom sannsynliggjøre da. La oss si da, de fleste elever er negative til fraværsgrensa. For eksempel er argumenter mot at det kan gå ut over elever med psykiske problemer, det er riktig. Og det kan føre til økt frafall, og legene får unødvendig mye å gjøre. Dessuten er fraværsgrensa et uttrykk for en grunnleggende mistillit mellom skolen og eleven. Da. Å være åpensinnet handler om å presentere den andre siden på en saklig måte. Der klipper vi, for nå skal jeg... Ja. Ja, hvilke argumenter kan være relevante der da? For eksempel, er videregående skole frivillig? Det er andre som står i kø som kunne fått den plassen, ikke sant? Vi har overtallet søkere på Ullern for eksempel. Klipp. Det gjelder særlig i Oslo-skolen? Ja, særlig i Oslo-skolen. Også dessuten så skulk rammer hele klassen. Altså, en skoleklasse utgjør et lærende fellesskap, hvor du er, altså, du har en oppgave for de andre, da. Du er til stede for de andre. Ja, du er på en måte ansvarlig for dine medelever. Fraværsgrensen tydeliggjør dette. Samtidig, og dette er viktig, så blir det lettere å oppdage de som virkelig sliter. Det er mye sånn her leilighetsskulk, sånn at man kutter noen timer her og der, som blir borte, og dermed ser man, er det lettere å oppdage de som har mer alvorlige problemer, da, som forårsaker så mye fravær. Det blir lettere å oppdage de elevene som kanskje er rammet av psykiske problemer. Stopp der. Ja. Stopp der. Og, nå har vi hatt fraværsgrensa i 2 år. Og hva sier statistikken? Det er vel noe sånt som at fraværet har gått ned 40% eller noe sånt. Er det ikke det? Ja, det må vi i hvert fall undersøke. Det må undersøkes, ikke sant? Ja, og ha riktig kildeføring. Ja. Det finnes sikkert flere sider å trekke frem. Når du har lagt frem alle sidene som du opplever som relevante, og det er flere sider ved en sak da, det er også å være kritisk på å ta for seg, tar innover seg de argumentene, eller benytter seg de argumentene, både for og imot sitt eget sak, og gjengir dem så vederheftig, eller så, ja. Det handler om intellektuell redelighet. Altså som motparten får komme til ordet med sine beste argumenter. Når du har lagt frem alle sidene, så kommer den kritiske tenkningen inn. Hvilke argumenter er holdbare? Hvilke er holder ikke? Og så, etter noen spørsmål å stille seg, hvem sier hva? Altså, Elevorganisasjonen. Ja, de pleier å være veldig uenige med for eksempel kunnskapsministeren i spørsmål som dette. Hva skyldes det? Altså, er det noen interesser i saken? Det er det som regel. Og her må man også være kritisk. Kritisk tenkning handler om den vurderingsevnen som gjør seg gjeldende når det gjelder å avgjøre disse tingene. Så det er ikke nok å bare ramse opp argumentene, altså? Nei, de må liksom, du må gå inn i argumentene. Se på dem, snu på dem, komme med motforestillinger, og så etter en sånn... Og det er det som er drøftingen. Og det er det, i en sånn resonerende tekst, så er det det som er liksom beefen i oppgaven, da. Er det, eller, ja, beefen, da. I en sånn tekst, så er det det som er hovedinnholdet. Det er den det skal legges mest vekt på. Men la oss si da at jeg skrev den oppgaven her, og i utgangspunktet tenkte at fraværsgrensa, den burde fjernes igjen. Ja. Men så blir jeg overbevist i løpet av teksten. Det er jo en sånn nederlagsfølelse. Nei! Å tape mot seg selv, er det ikke? Nei, det er ikke nederlag. Det er, du hadde en oppfatning, så satte du deg inn i saken, og så skiftet du oppfatning. Vet du hva det er? Det er en seier for ditt åpensinnethet og for kritisk tenkning. Så det er sånn det skal være, det. Har du ikke lagt merke til det? At jo nærmere, altså jeg går rundt og har masse meninger om mange ting, men hvis jeg tar meg bryr med å sette meg ordentlig inn i saken, så skifter jeg nesten alltid oppfatning. Man kan si det er frustrerende, men det tyder jo på at man var lærende. Og hva annet er skolen for, da? Nei, jeg er enig.
Okay.